fantastisk preken, Lars, på søndagen. Jeg likte den veldig godt. Det var veldig bra. Litt av det, de tingene som jeg har tenkt veldig mye på da. Og hvis jeg ser meg litt som bakover, så må jeg innrømme at det med tro og helbredelse, det er noe jeg selv har vært veldig opptatt av og tenkt mye på. Ikke bare i forhold til helbredelse, men kanskje generelt det med tro da. Og mye av grunnen til det er vel at jeg synes veldig mye forkynnelse, som i hvert fall jeg har hørt oppover, har vært veldig blandet drops når det gjelder tro og helbredelse. Jeg må innrømme det at jeg kan huske helt tilbake fra når jeg var ungdom og satt på bedehuset hjemme og diskuterte dette her med eldste brødrene, tenker du seg, med alvorlige øyne, så hadde de store problemer med å svare meg på de spørsmålene jeg hadde da. For det, jeg så veldig tydelig, ikke sant, det som står i Bibelen. Det står i Apostlenes gjerninger 10:38 at Jesus, han var jo salvet med den hellige ånd og kraft, og han gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle som var under kua av djevelen, står det i min oversettelse da. Og alle de tegn og under og mirakler som vi ser da, så var ikke det til oss, altså det var ting jeg savnet, for å si det sånn da, i våre menigheter da. Og det blir jo en utfordring til meg selv også, ikke sant, om å komme inn i dette livet da. Og jeg tror veldig mye, det kan være mange grunner til det her, og egentlig har jeg lyst til å prate bare litt rundt det, for jeg føler veldig mye, vi går kanskje med mye av de samme spørsmålene ofte, og tenker på de samme tingene, og så er det kanskje ikke alltid i å preike det passer å snakke om akkurat de tingene som man går og tenker på da. Men nå har vi jo tid til det. Det med helbredelse er et stort tema da, så det er problemet, er liksom å vite hvordan en skal, for vi alle har jo hørt masse fra Guds ord om det med helse og legedom, og vi har alle et forhold til det, enten på godt eller vondt da. Men en ting vet vi, at Bibelen er krystallklar, altså hva som er Guds vilje, uansett hva våre erfaringer måtte være i dag, per dato, så vet vi at Guds ord er krystallklart. Når vi leser Bibelen, så er det helt ekte. Vi kan ikke misforstå det, altså. Når det er Esaias 53, kanskje jeg vil rett og slett begynne å lese Esaias 53. Jeg satt og leste det her en dag, og leste det om igjen, og om igjen, og om igjen. Litt som Lars sa, at det kanskje kan være lurt i sommer at du tar deg et brev, eller et eller annet. Bestemmer for at nå skal jeg lese et kapittel, eller om igjen og om igjen og om igjen. Og da vil du merke noe som, ja, det er, jeg gjorde Johannes evangeliet til mitt evangelium da. Jeg hørte og hørte, jeg hadde på lydbok blant annet, og hørte og hørte og hørte. Så bare vet du, ja, men det står jo der, det står der. Og plutselig begynner du å se sammenhenger. Plutselig begynner ordet å leve på innsida da, ikke sant? Det er da det blir gøy, det er da det blir inspirerende, du kjenner at, wow, at åndene de begynner å gi respons inn i det. For en ting er jeg sikker på, at den åndene som Gud har lagt ned i oss, der er det et potensial som er helt enormt. Og jeg satt og snakket med en kristen broder som sa det at, helt klart sånn, vi lever langt under våre privilegier, sånn. Det er det Gud har lagt ned i oss. Og jeg kaller åndene våre for den gode jorda. Det er den gode jorda som såmannen, husker historien om såmannen og det fire slags jorda. Og den gode jorda, det er den nye skapningen, den som Gud har plassert inn i deg. Når du begynner å fore Guds ord inn i deg, grunne på det, og dette her begynner å slå rot i din ånd, da må du liksom holde deg tilbake. Det er da det begynner å skje, vet du. Og jeg leste da i Esaias 53. Foraktet var han og forlatt av mennesker, en mann full av piner og velkjent med sykdom. Det er altså min oversettelse, den gamle oversettelse. Han var som en som folk skjuler sitt ansikt for, foraktet og jaktet han for intet. Sannelig, våre sykdommer har han tatt på seg. Og våre piner har han båret. Vi aktet han for plaget, slått av Gud og gjort elendig. Neida, det var for våre overtredelser. Ikke sant? Han var knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham, altså den som vi skulle egentlig hatt, for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom.
Og i Matteus 8, 17 er det vel, og andre Peterbrev, er ikke det? Et eller annet der, 22, så står det 'bekrefter bare dette', akkurat dette stedet her. Ved hans sår har vi fått. Og det skaper masse utfordringer for vår hjerne. Hvordan kan vi ha fått det hvis jeg kjenner at jeg fremdeles ikke er helt 100? Når Gud henvender seg til oss, så sier han 'Johanne, du har fått det.' Og da må jeg begynne. Men da er det lurt å stille spørsmål til en hellig ånd. 'Hva mener du, hellig ånd, med det? Hvordan kan jeg ha fått det?' Jeg kjenner jo liksom at kneet er sånn, eller ryggen er sånn, eller hvordan kan jeg da ha fått det hvis jeg kjenner fysisk at jeg ennå har det? Ikke sant? Uff, nei, nå, altså det her jeg tror jeg må gå videre på akkurat den litt grann til, altså. Jeg syns Romerne 4, det har vært et av mine vers som jeg har brukt mye tid på. Om jeg tenker meg ikke blander nå, skal vi se 4, 17. Som skrevet der, altså Romerne 4, 17, 'til mange folks far har jeg satt det', altså det sa han Abraham da. For Guds ansikt, hvem han trodde. Han som gjør de døde levende, og nevner de det som ikke er til, som om det var til. Han gjør de døde levende, og nevner de som ikke er til, som om det var til. Når det står 'han nevner det som ikke er til', så betyr det jo da at det ikke er fysisk ennå. Er vi enig i det? Det er til, men bare i ånden foreløpig. Så åndelig så er det en realitet, men i den fysiske verden så trenger ikke du ha sett det ennå. Du trenger ikke ha sett åpenbaring av det ennå. Men når Gud snakker, så bryr ikke han seg om hva som er en realitet i den fysiske verden. Det er derfor han sier, han bryr seg ikke om at hvis jeg kom hoppende inn her med én fot og altså, så ser ikke han på det. Han ser på ånda mi. Sier 'Johnny, du har fått det'. Altså, den nye skapningen inni oss er full, den er perfekt. Den er fullkommen. Den er rettferdig. Den er sunn og hel. Akkurat som du har fysiske hender og føtter, så har du også åndelige hender og føtter. Om du mangler en fysisk fot, så vil ånda di ha to føtter. Og det jeg kan ikke svare på alt det nå, men det er grunnen til at du kan få fysisk to føtter. Det er ånda vår som er potensialet. Det er ånda vår som er det avgjørende. Altså, hva er poenget med at Gud gir oss en fullkommen ånd inn i vår forgjengelige kropp, hvis ikke det er for at vi skal kunne forandre den forgjengelige kroppen? Og romerne sier jo det at Gud, han har romerne 8, hva står det igjen der, da? Det står iallfall at han forfrisker vår forgjengelige kropp, da. At den ånd som vakte Jesus opp fra de døde, ikke han bor i oss. Og han, den forfrisker oss, den helbreder, den gjør noe inni oss i vår forgjengelige kropp. Jeg mener, hvis ikke det var sånn, da skjønner jeg ikke helt poenget. Hvis ikke vi skal kunne gjøre noe fra en til med helsa vår. Men Gud, iallfall, han nevner det som ikke er til. Og det kan vi jo se da i når han skapte verden. Så var det jo jorda var øde og tom, ikke sant? Det var ingenting å se. Og så bare taler Gud. Dette har jeg vært inne på en gang tidligere her. Han nevner, og det er jo det det sikter, han nevner det som ikke er til, som om det var til. Men det var jo til i Guds hjerte, altså når Gud skulle skape verden. Eller for å si det sånn, da. Hvis du er snekker og vil bygge et hus, så er det ganske mye planlegging som skal til før du begynner å gjøre noe. Det er mange planer, det er mye diskusjoner, det er mye Du har kanskje en arkitekt du, altså, det er mye som skjer før du begynner å bygge fysisk på huset, da. Og det, vi er skapt i Guds bilde, og jeg tror at dette også forteller oss en åndelig sannhet, da. At før Gud skapte verden, så måtte Gud gått og tenkt i sitt hjerte hvordan han skulle skape verden. Det var ikke sånn at Gud var bare ute. 'Hva skal jeg finne på i dag?' liksom. Ja, vi tar og skaper verden, og så bare sier han et eller annet, liksom
For det er ofte det inntrykket vi får når vi leser Bibelen, at Gud han bare sa det, liksom. Ja, klart det, han er jo Gud. Men for meg var jeg fikk ikke det til å stemme heller, da. For akkurat som vi som mennesker har en evne til å forestille oss ting. Altså, du har en evne til å forestille, du kan se inn i det ved bilder, ikke sant? Hvis jeg spør deg om veien dit eller dit, til eksempel til Gardermoen, så kan du forklare meg bare ved å se inn i deg at ja, da må du ta til høyre der, og så må du rundkjøring, og så... Altså, denne evnen til å forestille oss ting inn i vårt hjerte, den er en gudgitt evne, og den er veldig, veldig viktig. Jeg snakker ikke om... Altså, vi mennesker, vi har kanskje misbrukt dette til mer sånne fantasigreier, eventyr, og jeg sier ikke det alt er gærent, men Gud, han hadde en djupere plan enn at det bare skulle være eventyr. For han ville at din forestilling, når du begynner å grunde i ordet, så begynner din forestilling å gå. Du begynner å se for deg selv det som Gud sier om deg, kanskje. Hvis Gud sier, Jonny, du er helbredet, så kan jeg begynne å, wow, hva betyr det liksom? Jeg er frisk liksom. Hvis jeg er veldig syk da, så kan jeg plutselig begynne å se meg selv, kanskje gjøre ting som jeg egentlig ikke kan da. Så vår forestillingsevne er veldig viktig. Og jeg vil si når du grunner på ordet, i hvert fall jeg gjør det, jeg kan godt noen ganger lese mye, men andre ganger kan jeg bare lese litt, og så kan jeg gå en time og tenke på det. Bare filosofere, forestille, snakke kanskje med den hellige ånd. Og så plutselig så dette noen biter på plass da. Og jeg tenker som så at i begynnelsen når Gud skapte himmelen og jord, så hadde han helt sikkert planlagt alt i detalj før han åpnet munnen. Men la oss tenke da at han hadde da planlagt alt. Hvis ikke Gud, jeg har sagt dette før, jeg vet det, men jeg må bare ta det med når jeg er i det sporet nå. Hvis ikke Gud hadde talt, for det stod jo at Gud talte, han bød, og det stod der, ikke sant? Hvis ikke Gud hadde talt, hadde det skjedd noe da? Jeg liker å stille spørsmål, jeg liker å tenke litt sånn, provosere litt, fordi jeg tror det kan gi oss en del svar da, på hvorfor er mitt liv som det er, eller hvordan kan jeg komme videre, Gud? Altså, hvis Gud måtte tale for at det skulle skje noe, og vi er skapt i Guds bilde, kanskje må vi gi oss å tale. Kanskje Gud har sagt noe i Bibelen om at, Jonny, tal til fjellet, ikke sant? Altså, der er noe jeg føler som, når vi er Guds barn og ligner på Gud, og vi er skapt på en måte sånn som Gud er, ja vel, så kan vi gjøre det da. At akkurat som Gud drømte, så kan jeg drømme. Men da drømmer jeg ikke om hva som helst. Jeg drømmer kanskje om hva som ligger i forsoningen, ikke sant? Hva er det som ligger i forsoningen? Altså Gud, hvem er jeg som ny skapning? For det er veldig lett å se seg selv som den du er fysisk, ikke sant? Som den kanskje familien din har gitt deg tilbakemeldinger på, eller vennene dine, kanskje før du var frelst da. Noen har jo vært frelst hele livet, klar over det. Men det er veldig lett å bedømme seg selv utenfor hvordan du fysisk har vokst opp, og hvilke tilbakemeldinger du har fått. Men Gud, han gjør ikke det, han. Når han føder oss på nytt og gir oss en ny skapning inni oss, så er det den nye skapningen Gud forholder seg til. Og du har fått en ny identitet. Det er det som er litt spennende, at vi kan få lov å, enten vi er veldig fornøyde med oss selv eller ikke, så kan vi få lov å legge det litt bak oss og si, det spiller ingen rolle, Gud, hvordan det har vært så langt. Du har gitt meg blanke ark. Du har fylt meg med din ånd. Du har gitt meg en ny identitet. Og nå kan jeg fortsette herfra. Og jeg vet at du er min pappa, og jeg kan få lov til å lese dette her, putter inn i hjertet mitt og begynner et helt nytt liv med deg. Det er jo det som er fantastisk. Uansett hva et menneske har vært igjennom, så kan du få lov å begynne med helt blanke ark. Så Gud, han drømte, og så talte han. Han bød, og så sto det der. Som det står i, som vi sa i Romerbrevet 17, at han nevner det som ikke er til, som om det var til. Ja, men skal ikke vi være ærlige da, liksom? Skal ikke vi... Altså, av en annen grunn så virker det som vi som kristne,
Nå hopper jeg litt. Jeg lurer på om jeg skal ta og spole litt. Jeg tror jeg vil spole litt tilbake. Bare hold den i lufta. Jeg har lyst til å lese i andre kongebok, kapittel 6. Andre kongebok, kapittel 6. Det er kanskje noen av dere som kjenner denne fortellingen her. I alle fall så er handlingen det at Syria og Israel ligger i krig med hverandre. Og kongen i Syria, han fant ut at han skulle sende sånne røveflokker inn i landet og plage Israel. Da. Problemet var at det var en mann som heter Elisa. Og Elisa, han advarte kongen, Israels konge da, altså, hver gang og sier at når du drar den veien der, så må du passe på, for nå har syriske kongen sendt røveflokket inn, og du må ta, og det skjedde flere ganger at Israels konge, han hørte på profeten, og han tog seg vare der, og det gikk bra. Til slutt så ble jo kongen i Syrien urolig, ikke sant? Og lurte på, hvem i all verden er det som holder med Israel? Hvem er det som på en måte er spion blant oss? Og så kommer det fram da en av hans egne sier, nei, det er ikke sånn det. Men det er han, profeten Elisa. Hver ting som du tenker på i ditt, på ditt leie, sånn, det forteller han og advarer Israels konge. Da er jo det et paradoks at den finner ut, ja, men da skal vi sende en stor her, og så skal vi omringe Elisa. Jeg mener, hvis han, altså, det er jo litt for dumt da, hvis han trodde at det var sant da. Men i alle fall gjør han det da. Han sender en stor hær og omringer denne byen Dotan, som Elisa og tjenerne hans bodde i her da. Han sendte, i vers 14, 6-14 står det, han sendte han hester og vogner og en stor hær dit. De kom der om natten og omringet byen. Vers 15, og da den Guds manns tjener tidlig om morgenen gikk ut, fikk han se at en hær med hester og vogner omringet byen. Da sa hans dreng til ham, å, min herre, hva skal vi gjøre? Elisa svarte, vær ikke redd, de som er med oss er flere enn de som er med dem. Elisa bad og sa, herre, opplatt hans øyne så han kan se. Og herren opplod drengens øyne, og han fikk se fjellet, var fullt av gloende hester og vogner rundt omkring Elisa. Jeg stopper der, men historien videre er også lesverdig, altså. Veldig bra, den der fortsettelsen. Men poenget mitt, for ikke å gli helt ut der, det var jo det at her ser vi to problemstillinger. Den ene, altså drengen hans, tjeneren hans, han så med fysiske øyne på den voldsomme utfordringen som hadde oppstått om natta, at de var omringet av fienden og ble redd. Og det var jo ikke så rart. Mens Elisa virker som han tok det knusende med det. Det kan det ikke være, altså, det måtte jo sett likadan ut for Elisa. Han måtte jo sett de samme soldatene, samme troppene rundt. Han måtte sett akkurat det samme som de andre. Allikevel så ble ikke Elisa redd. Han så noe mer enn det. Han visste at Gud var med han. Han visste at mange flere er de som er i den usynlige verden, de som er med oss, enn den som er med dem da. Poenget med dette her er at vi lever i en fysisk verden, en synlig verden, og vi lever i en usynlig verden på samme tid. Og når jeg har tenkt veldig mye på dette med helbredelse og tro, så tror jeg faktisk det er et av de største utfordringene våre. Å kunne leve både i den fysiske verden, altså vi må jo nødvendigvis gjøre det når vi går på jobb, ikke sant? Vi relaterer til mennesker rundt oss, og samtidig så lever vi i en åndelig verden. For det som jeg tror skjer, og det som blir det store krasjet, det er at det er så lett i hverdagen å glemme at vi er nye mennesker, vi er nyfødte skapninger. Ikke sant? Det er så lett å glemme at vi er en åndelig verden, samtidig som du er midt i hverdagen løser praktiske problemer. Men det er vi nødt til. Vi er nødt til å leve i begge to. Vi er nødt til å forholde oss til begge to hele tiden. Og det kan vi gjøre med å ta Jesus med oss inn i hverdagen. Ikke sant? Snakke med den hellige ånd når du jobber. Hvordan gjør vi dette? Liksom, og kanskje prise Herren innimellom, at det blir en del av hverdagen vår.
Jeg tror at vi når vi har med vanlige mennesker, så skal vi så er vi nødt til å bruke, for å si det sånn, vi er nødt til å leve i den fysiske verden da. Og vi skal oppføre oss på en måte, altså vi er nødt til å skjønne vanlige mennesker, komme inn på deres nivå på en måte, samtidig så har vi et ønske om å dele evangeliet med, ikke sant? Men jeg tror dette her skaper voldsomme problemer. Ta for eksempel det med helbredelse da. Helbredelse er jo både en fysisk ting, la vi si det er en fysisk, det kan være mye sykdommer som kanskje ikke er fysiske, men la vi si det er en fysisk ting da. For eksempel en fot da. Så er helbredelse både en fysisk ting, men det er også en åndelig ting. Når Jesus døde på korset, så stod han tok på seg mine sykdommer. Hvordan kunne han gjøre det? Jeg mener, jeg var ikke født engang. Men det står at Jesus tok på seg alle våre plager på korset. Det vil si han tok på seg mine plager. Jeg som enda ikke var født, skulle komme tusenvis, jeg tenker, et par tusen år senere. Så hadde Jesus, han tok på seg mine, både synder og sykdommer. Og åndelige verden og den åndelige verden har jo ikke noe distanse, den har ikke noe begrensning, sånn som den fysiske verden. Derfor kunne jo Jesus gjøre dette her. Han kunne dø for alle mennesker, alle synder, alle plager på korset, en gang for alle. Så gjorde han opp. Men midt i hverdagen så er det lett at vi som han er Elisa og drengen da, at når vi står overfor en, enten en, det kan jo være en økonomisk utfordring, det kan være med helbredelse, det kan være hva som helst, så er det veldig lett også som kristne. For tross alt så er vi jo, fra vi er små, trent opp til å bruke sansene våre, og det er ikke noe gærent i det. Men det er ikke meningen at sansene skal styre våre valg til enhver tid da. Vi bruker sansene våre, og vi tar masse avgjørelser. Vi henter liksom informasjon gjennom sansene våre for å leve i en fysisk verden. Men det blir gærent hvis disse sansinntrykkene styrer livene våre fullstendig. For du kan si syndefallet. Det var jo på en måte et fall fra en sterk åndelig bevissthet til en sterk fysisk bevissthet. Da. Vi er jo Og det er utfordringen som oss som kristne også. Så reisen gjennom livet er jo på en måte en reise der vi ber om hjertets øynes lys og åpenbaring. Vi strekker oss mot Herren for å kunne se mer, forstå mer. Samtidig så lever vi på en måte, jeg vil si at vi er litt sånn tatt til fange. Jeg vil si som kristne, noen ganger så er vi tatt til fange av sansene våre. Altså sansene holde oss fast i et jerngrep. Hvis ikke du klarer å se forbi sansene dine, hvis ikke du klarer å se at det, på korset så ble mine plager lagt, hvis ikke du klarer å se deg selv helbredet gjennom det Jesus gjorde, fordi du kjenner at du har det vondt, eller du ser at det ikke er helt bra enda, så har vi på en måte blitt litt tatt til fange av våre sanser da. Sansene, det er ikke noe gærent i å registrere at ok, den er ikke helt på plass enda, men halleluja, jeg takker deg Herre for at noe skjer i denne her nå. Takk Jesus for at det er ofte en prosess. Helbredelse ligger i jordet, er som regel en prosess. Det er veldig sjeldent at det er et mirakel at det blir sånn. Det er veldig sjeldent, det er unntaksvis. Som regel er helbredelse en prosess som du til slutt så er du helt fin. Til slutt, oi, jeg kjenner ikke noe lenger av det greiene, liksom. Så legedom og helse, det bør være en prosess, vil jeg si. Fordi veldig ofte så har vi en tendens til å når vi snakker om helbredelse, så har vi ofte en tendens til å tenke at en eller annen nådegave skal bekjenne meg. Og det er ikke noe gærent. Jeg tror på nådegaver. Jeg tror Gud vil bruke, han vil alltid bruke nådegaver. Men nådegaver er på en måte en slags
nødhjelp som Gud tillater, for det tiden kort, og vi så, kanskje du, la vi si du blir frelst når du er gammel og har en alvorlig sykdom, altså da er det ikke tid kanskje til å ta til seg ord og vokse og bli sterk i ordet og trene bekjennelsen. Da må vi rett og slett kanskje få en nådegave til å hjelpe oss. Og for at vi skal overleve da. Og veldig ofte tror jeg også at nyfrelste, gjerne ufrelste og nyfrelste, de får noe liksom sånne fødselsgaver, de får noe sånn ekstra for å komme i gang i livet. Så jeg tror spesielt nådegave til helbred er viktig der da. Det finnes jo veldig sterke tjenestegaver som har vært knallsterke på helbredelse. De har hjulpet tusenvis på tusen av mennesker, men de har nærmest døde selv av sykdom. Og jeg vet ikke om dere husker Hege, men han forklarte litt at når han ba for familien sin, så tillot Gud han å be for hver enkelt. Jeg tror det var en gang han sa det. Men så sa Gud, nei, nå vil jeg ikke lenger svare på den. Nå har hun hørt ordet, hun har hatt god anledning til å høre ordet, god anledning til å trene troen sin, og god anledning til å ta imot på sin egen tro, sa han da. Så han var jo veldig nøye med å undervise folk, gjerne også dem han betjente uansett. Så underviste han litt kort at jeg legger hendene på deg og vil ha sånn og sånn, og så vil det skje, og så må du også... Så vil djeven kanskje noen ganger prøve å ta fra deg dette, og når du da kjenner det sånn og sånn, da skal du bare stå fast og si sånn og sånn, bort med det. Så Heggen, han var en veldig sterk og frimodig, men han var veldig klar på det, at du kan bli helbredet ved nådegave, men du må trene opp troen din til selv, og lande sånne ting i ditt eget liv da. Ikke, jeg tror at det, i hvert fall når jeg vokste opp, så var det veldig mye sånn at det var veldig sterke tjenestegaver som hadde veldig kraftige nådegaver i bruk og reiste land og strand, og det skjedde veldig mye. Men i hvert fall hørte jeg fra USA at når de senere hadde gått over og prøvd å undersøke hva som hadde skjedd, så viste det at veldig mange av de som hadde blitt helbredet hadde fått tilbake de samme tingene. Jeg tror ikke det er sånn konsekvent, men jeg tror det at faren ved å bli momentant helbredet gjennom nådegave er at du får ikke noe forhold til det. Altså alle vil ha et mirakel. Det ligger i vår natur som mennesker. Vi vil ha et mirakel. Vi har tro for mirakler. Men jeg tror ikke det er Guds beste vei for oss. Nå høres dette litt negativt ut, men jeg skal forklare deg hvorfor. Jeg tror ikke det er Guds beste vei for oss. Jeg tror Guds beste vei for deg er når du begynner å lese ordet. Du begynner å grunne på det. Du begynner å tale det utover deg selv. Du må kanskje slåss litt, stå fast på ordet, for det er en som ikke vil at det ordet skal plante seg i ditt hjerte. Men du gir deg ikke. Du står fast. Da lærer du både utholdenhet. Du lærer deg også hvor i Guds ord er det står om helbredelse. Ikke? Du lærer deg hva som er Guds vilje, for du må på en måte gå inn i ordet og ta det til deg, plante det i ditt hjerte så du kan vokse. Og da blir det noe du kan også hjelpe andre med. For hvis du bare, nei, jeg skjønte ikke hva som skjedde, og det kan også være herlig vitnesbyrd om Gud, at sånn er Gud. Gud er miraklenes Gud da. Men jeg tror ikke det er, jeg tror ikke det er sånn Gud har tenkt det skulle være da. Jeg tror et mirakel kan ofte fylle et bestemt behov i en bestemt situasjon. Litt sånn som jeg snakket om manna i ørkenen, ikke sant? Når Israels folk gikk gjennom ørkenen, så fikk de manna gjennom ørkenen. Den kom hver dag. Og det var jo et mirakel. Men så sa Gud til dem at løfteslandet, det var jo knyttet veldig sterke løfter til løfteslandet. Jeg har lyst til å lese... Jeg kan i hvert fall lese en, skal vi se, det står i 5. Mose 28, det stemmer. Dette her blir veldig bra, så hvis du føler nå at du er litt mismodig, så bare ta det med ro. Det kommer til å bli veldig bra. 5. Mose 28, der står det,
Det er en del av velsignelsene som Herren ramser opp. Herren skal gi deg overflod på alt som godt er, både av ditt livsfrukt og frukten av ditt fe og frukten av din jord i det land som Herren tilsvor dine fedre og ville gi deg. Frukt. Avlinger. Det skulle være et land som fløyt med melk og honning. Det var løfteslandet. Og i det øyeblikket de kom til grensa, skal vi se. Ja, det er vel, skal vi se. Vi kan ta og lese det også da. Det er andre, skal vi se, ja, andre Mosebok 16:35. Der står det, og Israels barn åt manna i 40 år, inntil de kom til bygget land. De åt manna helt til de kom til grensen av Kanaans land. Det kan du lese mer om. Men poenget mitt er at manna står for meg for noe som mirakel. Og det fylte, du kunne samle inn den maten du skulle ha den dagen. Ikke for mye, for da råtna den og ble illeluktende. Og da måtte du klare med det. Det fylte det behovet akkurat der og da. Men hvis du leser om dette landet som fløyt med melk og honning, som drueklaset var så stor at du kunne trille drue foran deg hjemme. Altså, det var en sånn velsignelse over det landet. Og det landet er jo på en måte et bilde på Jesus og løftene knyttet til Jesus da. Abraham fikk jo det løftet først da, at det skulle være et virkelig, et herlig land. Og det som skjedde når de kom inn i Kanaans land, det er at de skulle tilså jorda, står det. De skulle så, og så skulle Gud velsigne, og så skulle det vokse opp, og så skulle det bli en rik velsignelse. Det var ikke snakk om bare å at nå skal vi ha, så vi klarer oss i dag, liksom. Det var snakk om at det skulle bli en sånn velsignelse, at vi har nok overflod til all god gjerning. Jeg vet ikke om du ser du dette her, at Gud, han vil ikke bare at du skal ha ditt mirakel på ett område. Han vil velsigne deg med så mye helse, at det bare flyter over gjennom deg og ut til andre. Og du skjønner, for du har lært deg ordet, så skjønner du hvordan disse tingene henger sammen. Jeg vokste opp i en kristen tradisjon der du ikke skal nesten skjønne noen ting. Og jeg er veldig uenig i det. Og jeg har masse skriftsteder som jeg tenkte jeg gå inn på, men jeg tror ikke vi får tid til det, som forteller om noe helt. Og hvorfor i all verden skal vi da be om hjertets opplyste øyne? Hvorfor, altså hvorfor, det første korinter, andre korinter 2, der står det om at vi har fått Guds ånd. Ånden ransaker alle ting, også dybden i Gud, ikke sant? Og vi skal virkelig, vi har fått dette her for at vi skal skjønne. Hvorfor sender Jesus den hellige ånd da, som skal veilede oss til hele sannheten, som skal lære oss og minne oss om alle ting? Altså, det er jo helt poengløst hvis ikke vi skal skjønne. Jeg vil si det sånn at det, når jeg grunner på ordet, og dette opplyser min ånd og mitt hjerte, og gir meg sann kjennskap, så er det jo fordi jeg skal få del i dette. Så jeg skal virkelig skjønne, ta til meg, hva vil det si å komme inn i løfteslandet? Hva vil det, altså, hvordan skal jeg si det her? Altså, lignelsen om såmannen, ikke sant? Hva handler den lignelsen om? Jo, det var jo Guds ord. Jesus sa det rett ut, han tolka jo lignelsen for det. Han sa lignelsen om såmannen, det er jo Guds ord som du planter i ditt hjerte. Hvorfor det? Det skal jo bære frukt, ikke sant? Guds ord skal bære frukt i livet nå. Og det du sår i ditt hjerte, han sa det i Johannes 12, Jesus sa med seg selv, at han var det vetekornet som måtte, eller det kom noen disipler til Jesus og sa, det var noen grekere, tror jeg, som ville gjerne treffe han og høre. Men så sa Jesus, hvis ikke vetekornet faller i jordet og dør, så blir det bare endekorn. Men hvis det dør, så blir det liv for mange. Da.
Så Jesus hans drøm var jo at alle skulle få høre. Og det er jo det som er Abrahams velsignelse. Er jo, ja. At Abraham ble velsignet for å bli til en velsignelse. Og at det gjennom Abrahams tro skulle alle folk bli velsignet. Og det er jo nettopp det som skjer gjennom korset. Jesus oppstandelse, ikke sant? Vi blir alle velsignet. For Jesus var jo på en måte i det slektsleddet av Abraham. Vi blir alle, så får vi dele Guds velsignelse gjennom troen på Jesus da. Og hvis vi klarer å få tak i dette her, at jeg kan så Guds ord inn i mitt hjerte, og så kan jeg virkelig begynne. Og da er ikke det, jeg skal få masse ting til meg selv. Det er jo ikke det som, vi er også velsignet for å være en velsignelse for andre, ikke sant? Enten det er naboer eller venner eller folk på andre siden av jorda. At det ligger i vår DNA at Gud, jeg ønsker å så ut, for det er det vi gjør vi også når jeg står her nå. Vi sår Guds ord ut. At det skal treffe et god jord da, inn i ånda di da. Jeg tror at det kommer inn i ånda vår hvis vi tar imot det og grunner på det. Hvis vi bruker tid på det. Hvis vi bare går på møte, hører ja, det var jo bra, og så tenker ikke noe mer på det. Så står det, da kan vi stå i fare for at det blir sånn som det står at djevelen han, at det som falt ved veien, djevelen bare kom og tok det vekk. Jeg husker ikke hva han pratet med. Altså det, vi må på en måte bli litt som Maria, at vi setter oss ved Jesu føtter, og der blir vi sittende. Faktisk noe av det Gud har utfordret meg mest på, er Johnny, få nesa di ned i denne boka der, og bli der. For det er hemmeligheten til å komme videre som en kristne begynner å erfare mye mer av det Gud. Altså Gud har jo lagt en ånd inn i oss, men å oppdage hvem denne nye skapningen er, det er jo det som er spennende å slutte å se på. Gud sa du, ikke vær så opptatt med dine svakhet eller feil mangler, vær opptatt med den nye skapningen, vær opptatt med hvem du er i meg. Altså, hvis ikke Gud er så veldig opphengt i det, hvorfor skal vi da være veldig opphengt i det? Så Gud, han ønsker at du skal være opphengt i det som har med den åndelige nye skapningen i deg å gjøre. Da. Og da blir det veldig spennende hvis vi er litt sånn som Gud, da, at vi kan nevne ting som ikke er til, som om det er til. Det blir jo nesten som, da, la vi si at jeg har en plage, da. Så kan jeg begynne å se, ikke med mine fysiske øyne på plagen, men med åndelige øyne, at den nye skapningen er jo helbredet. Når Gud sier, Johnny, du har fått det. Han sikter jo ikke til kroppen min. Han sikter til ånda mi. At Johnny, du har fått det i din ånd. I din ånd så er du helbredet. Og hvis jeg kan gripe det der med mitt hjerte og begynne å se det for meg, at ja, i ånda mi så er jo helbredet. Ånda mi er jo fullt. Den er jo perfekt. Og hvis jeg da, når jeg ser det, kan begynne å tale det ut. Husk da at din bekjennelse kan være kjødelig. Altså sanselig, som jeg sier da. Men din bekjennelse kan også være åndelig. Altså, hvis vår bekjennelse er sanselig, så vil du hele tiden bare repetere hva du føler, eller hva du ser. Men hvis din bekjennelse er åndelig, så vil du bekjenne hva du er i ånd. Og da blir din bekjennelse sann. Det er ikke sånn at men jeg må jo være ærlig, var det noen som sa. Ja, du er ærlig. Jeg underkjenner ikke at jeg kanskje er på vei med noen ting du kjenner, men det er bare at jeg bruker ikke så mye tid på det. Jeg bare registrerer, ok. Men, og så sier jeg, men Gud, du arbeider. I Jesu navn. Og da kan vi begynne å være frimodige. Hvis vi kan tørre å ha en åndelig bekjennelse, så går ikke vi rundt da. Og akkurat som han, sønnen min, han var liten. Oi, han var 4 år. Det er en stein, ja. Og så, ja, der er det en krakk. Altså, det er litt sånn vi er som kristne hvis vi er sanselig, eller sansestyrt da. Det vil si at sansene dominerer oss og forteller oss hva vi skal si og ikke si da. Det er ikke det at jeg prøver å skjule at en er på vei på et område, for eksempel gjør det fysisk helbredelse, eller kan gjøre økonomi, eller hva som helst. Men det er bare, jeg bruker ikke mye tid på det. For i den fysiske verden, så kan det se nifst ut, sånn som i andre kongeboka her, det kan se forferdelig ut. Men vi må ha våre øyne plantet på Jesus, ikke sant? Det er fullbrakte verket, og den nye skapningen. Vi må lære oss til å se
med våre åndelige øyne, ikke sant? Hvor rik, hvilken rikdom vi har fått i Kristus. Hvilken herlighet vi har fått del i. Og da blir bekjennelsen vår annerledes, ikke sant? Da kan du bekjenne med frimodighet, fordi din nye skapning er fullstendig helbredet, selv om den, på en måte kan du si det sånn at din fysiske kropp trenger ikke nødvendigvis å være helbredet enda, men det er viktig at du ser at din ånd er fullstendig helbredet. Eller helbredet blir jo feil, siden det er jo en ny skapning, ikke sant? Så han er jo frisk. Men det er viktig at du ser det, også at du bekjenner i henhold til det. Da har du en sann bekjennelse. Du kan godt erkjenne at du er på vei på et sted. Du bruker ikke for mye tid på det. Det du bruker tid på er å bekjenne i henhold til den nye skapningen som du er i Kristus Jesus. Da. Jeg ser klokka raser går, så jeg har stort sett ikke følt dette her, men en del av skriftstedene, noe da, har vi i hvert fall fått med oss da. Sikkert masse viktig her som jeg ikke har fått med. Ja. Nei, på en måte så er det litt vanskelig, for det er så stort tema at du rekker bare å komme innom ting, ikke sant? Og så føler du at du kunne sikkert brukt masse tid på én ting, og det kan han også gjøre da. Men jeg følte virkelig at dette her var, det er noe av det jeg har brennende for da, at vi som kristne, vi har hatt en tendens til å kjøre oss litt fast i ting, ofte fordi jeg synes ofte også faktisk forkynnelsen, i hvert fall mange år der jeg har vært, synes jeg, den er ikke spesifikk nok, den er ikke skarp nok. Jeg føler forkynnelsen, den treffer ikke. Den blir sånn, det blir sånne runde vendinger som gjør at dette har du hørt mange ganger, men du får liksom ikke ta, hva er det Gud mener med det da? Ikke sant? Så vi må på en måte kanskje noen ganger tørre å være litt sånn, hva heter det? Ikke for tradisjonelle, men tørre å bruke når Gud viser den, ok, så sett ord på det med dine ord da. Og så, for jeg tror at forkynnelsen, hvis den blir knivskarp, så vil troen de bare forløses. Pang, sier det bare inn i deg. Det er noe inn i deg som gjenkjenner. For jeg tror at Gud har lagt sin tro inn i oss. Jeg tror ikke det er min tro. Jeg tror det er Gud sin tro. Og når vi er født på ny, så legger han, vi har fått Kristi sin, vi har fått hans tro. Det er bare å få i gang dette her på innsiden, ikke sant? Og da må vi ha forkynnelse, vet du, som vi får mye av her. Herlig, fantastisk. I Jesu navn, amen.